Nå i mai kan vi oppleve hele tre forskjellige formørkelser. Et kjent syn på norske TV-skjermer. Astrofysikeren Knut Jørgen Rød Ødegård, som snakker begeistret om stjerner og planeter. Mediene elsker den entusiastiske Knut Jørgen Rød Ødegård og hans stadige varsler om spektakulære astronomiske begivenheter. Fortere, jeg er borte her og ser. Ikke borte i kikkerten. Ikke borte i kikkerten. Aldri hadde det skjedd så mye på den norske nattehimmelen. Men det var et problem. Det var aldri noen som fikk sett noe av det Ødegård varslet. Nei, det her ganske ille her nå. Det lader jo ned. Skuffet er dette her er utrolig. Dette har vi ventet på så lenge. Det eneste jeg er litt skuffet over, det er været. Og Ødegård selv, han skyldte på værgudene. Noen vriompeiser, disse værgudene. Det var jo meldt sol og klarvær. Åh, dette været kom overraskende. Ja, var dette bare uflaks? Eller varslet Knut Jørgen Rød Ødegård astronomiske begivenheter når han visste det ikke var mulig å se dem? Er Knut Jørgen Rød Ødegård en entusiastisk vitenskapsmann eller en kynisk bløffmaker? Under dekke av at vi skulle lage en reportasje til Schrødingers katt, fikk vi lov til å følge Ødegård og hans to vitenskapelige assistenter, som også er hans søskenbarn. Vi lot kameraet gå før intervjuet begynte. Hva slags vær har jeg varslet i kveld? Før jeg følger Siri Kalvik, så er det overfjell, garantert. Ser noe planet. Ser ingenting, det? Da sier vi at vi ser en astroid. Astroid er planet, det er lenge siden. Ja, det er spennende, da. Lurer på hvordan kameraet er. Skal vi komme til dere, eller? Skal dere komme hit? Velkommen hit til Astrofysisk institutt. Virkelig flaks at dere kunne komme i dag, for nå har vi nettopp oppdaget at det kommer til å passere en asteroide rett forbi jordkloden. Og det kommer til å være masse gnister fra den som spruter utover. Det kommer til å være fantastisk syn for alle sammen. Nok en spennende dag under stjernehimmelen, ikke sant, Ødegård? Ja, visst. Så perfekt at Schrödingers katt kom i dag. Det var det. Vi fikk lov til å følge Ødegård og hans to assistenter inn i det aller helligste. Ja, velkommen til basen vår. Velkommen skal dere være. Her holder vi til. Ja. Og nå skal dere få hilse på damen vår. Ja, det er en dame vi, som er slank og flott og nøyaktig. Ja. Mørk. Ja. Ser det meste. Det er en dame vi ofte krangler om å få lov til å være sammen med eller bruke. Og se igjennom. Ja. Så har hun tre ben. Ja, det er litt spesielt denne damen. Skal jeg puste noe mer her? Går det greit? Nei, jeg tror det er fint, ja. Ok, fint. Der. Ja. Nå må stille litt skarpt der. Der, ja! Denne kikkerten kan vi bruke til å se fantastiske astronomiske fenomener. Og kan faktisk allerede se den asteroiden som kommer i kveld. Oi! Kan dere se den nå, ja? Ja! Oi, den er en fantastisk asteroide. Gleder hele Norge. Det blir et fenomen som dere kommer til å leve på resten av livet. Fantastisk, rett og slett! Ja. Kan vi få se asteroiden? Stemningen var god, helt til vi spurte om å få se på asteroiden i teleskopet. Bruker du briller? Nei. Da tror jeg ikke det går, for du skjønner, denne kikkerten er tilpasset våre øyne. Vi har minus fire og skjeve hornhinner, så øyelegen sier at det kan være farlig for andre. Ødegård og assistenten hans prøver å forklare hvorfor vi ikke kan se i teleskopet. Samtidig oppdager fotografen noen plakater på veggen. Ikke heller se på i kveld, da, for da kan du se med egne øyne og slipper å se den der gamle kjæringa der. I vente på mørkets frembrudd kjører Ødegård og hans team rundt i bilen, mens de hører på den sangen de liker aller best. Vi blir med dem tilbake til Astrofysisk institutt. Og nå er det bare minutter til det blir så mørkt at vi kan se den varslede meteoritten. Det er faktisk klarvær, altså. Jeg kan se stjernen. Gjør det klar, ja. Skal vi se? Nå er det værmelding nå. Det må vi høre på. Østlandet får for en stor del pent vær i dag, på kysten sørvestlig bris ut på ettermiddagen og kvelden, ellers stort sett pent vær. I samme øyeblikk som de oppdager at det blir klarvær, begynner Ødegårdens team å hevde at det har oppstått problemer med asteroiden.
Asteroiden har stoppet opp den! At det går an! Asteroiden har hengt seg opp i noen stjernestøv! Det er det roteloftet der! Fy søren! Akkurat da vi trodde vi hadde tatt dem i løgn, ble Ødegård reddet av at asteroiden hang seg opp i noen stjernestøv. Ved å fremføre disse beskyldningene har vi påført Ødegård og hans team en belastning. Derfor har vi måttet anonymisere dem og fordreie stemmene. Nei!